Yo, folkens! Så her står jeg og sier hei til alle mine vakre seere. Men dette hører ikke dere da, eller dere hører det nå, men dere hører ikke på selve videoen, fordi lyden var forferdelig dårlig, og jeg ønsket ikke å voldta ørene deres. Men, jeg sier videre at jeg skal ha en quiz med random folk på gata, som går ut på at jeg skal stille dem tre spørsmål, derav hvis de får to eller flere riktige, må jeg selv donere 10 kroner til Redd Barna. Men, dersom de får to eller flere feil, må de donere 10 kroner til Redd Barna. Videre forteller jeg at jeg håper folk er gira, og at folk også må sjekke ut videoen til Caroline. Men før dere gjør det, så må dere huske å kose dere med videoen min da. Ja, kose dere. Ok, er du klar? Ja. Da er første kategori barnas rettigheter. Så er første spørsmål, hva vil barnekonvensjonen utføre? Er det A, holde barn unna isbiler? Er det B, sikre rettighetene til hvert enkelt barn? Eller C, lære barn om FN? B. B, du stemmer? Ja. Helt sikker? Ja. Er du... Ja. Ja, det er riktig, det er riktig. Ok, da trenger jeg en riktig til. Da er spørsmål 2. Hvilke barn prioriterer Redd Barna? Er det de som sliter mest? De norske barna? Eller de som ønsker hjelp? A. A, de som sliter mest? Sikker? Helt sikker? Ja. Ok, det er riktig. Ok, det er siste spørsmål. Nice. Ja. Har barn og voksne like rettigheter? Er det A, selvfølgelig? B, nei? Eller C, bare hvis de bor i Norge? C. Bare hvis de bor i Norge? Ja. Det er feil. Alle barn og voksne har like rettigheter. Ja. Tusen takk for at du var med. Takk. Takk her. Herlig. Takk. Du får ha en fin dag videre. Takk. Takk skal du ha. Ok, er vi klare? Ja. Herlig. Da tar vi kategori 2, som er vold og overgrep. Og da er første spørsmål er, hvor blir det oftest begått overgrep mot barn? Er det A, under fritidsaktiviteter, B, på skolen, eller C, i hjemmet? Hjemme. Ja. C, også hjemme? Det er riktig. Ja, riktig. Ja, ok, det er bra, det er bra. Da er spørsmål 2. Hva er den mest vanlige konsekvensen av seksuelle overgrep for barn? Er det A, at det kan føre til diabetes type 2, B, at det kan resultere i alvorlig dysleksi, eller C, at det kan gi uheldige hendelser for barnets utvikling? C. Helt sikre? Ja. Da kan jeg være riktig. Og så er det da det tredje spørsmålet. Hvor mange under 14 blir utsatt for vold i Norge? Er det A, 20,3%, B, 52,8%, eller C, 32,7%? A, 20%. Det er faktisk B. Det er 52% som blir utsatt på vold. Så det er ganske høyt tall. Ja. Men tusen takk for at du var med. Ja, herregud. Herlig. Dere får koste dere videre. Jo, takk, takk for det. Ok, så da har vi offer nummer 3. Oi. Det ble feil. Ok, ta en til. Ok, så nå skal vi da ta kategori nummer 3, som er nettvett. Så har jeg et spørsmål til deg. Hvor mange barn bruker internett daglig? Er det A, 8 av 10, B, 9 av 10, eller C, 10 av 10? Nei, det er ikke A, det var feil. Det er faktisk 9 av 10 som bruker internett daglig. Av barn, da. Ok, vi går videre. Hvor mange av barn mellom 9 til 16 har opplevd nettmobbing på ukentlig eller månedlig basis? Er det A, 7%, B, 5%, eller C, 5,7%? Jeg får ikke noe svar her, altså. Kan vi gå videre? Vi prøver en gang til. Vi prøver neste spørsmål. Nå må du følge med. Ok, neste spørsmål. Hvor mange kjenner til sine venners passord? Er det A, ca. 50%, B, 12%, eller C, ca. 23%? Nei, det her går ikke, ass. Vi går videre. Siden det ikke gikk så veldig bra å spørre tigeren, så spør jeg da disse her to. Og da skal vi da ta kategorien nettvett. Ok, så skal vi få tre spørsmål med tre alternativer på hver. Så er første spørsmål. Hvor mange barn bruker internett daglig? Er det A, 8 av 10, B, 9 av 10, eller C, 10 av 10? Hva tror dere? 9 av 10. 9 av 10, jeg tror det. Hva skal vi bestemme dere? I hele verden? I Norge. Det er 10 av 10. Nei. 9. Ok, 9. Gå for 9? Ja, det var bra. Det var riktig. Ok, da er neste spørsmål. Hvor mange av barn mellom 9 til 16 har opplevd nettmobbing på ukentlig eller månedlig basis?
Er det A, 7%, B, 15%, eller C, 5,7%? 5,7, ja. Du har 5,7%? Ja. Det er feil. Ja, det var 7%, så det er ikke så mange, men det er en del som blir mobbet da. Men da har dere en riktig en feil, så nå må dere få riktig på den her. Spørsmål nummer 3, som er: hvor mange kjenner til sine venners passord? Er det A, ca. 50% av befolkningen i Norge? Er det B, 12%, eller C, 23%? 23, ja. Nei, ja, det er ganske... Helt sikre? Ja, jeg er sikker. Det er masse som gir hverandre passord. Ok. Ja. Shit. Ok, det er riktig. 23% er riktig. Kjempebra. Da må jeg dere enda 10 kroner. Altså, jeg har gjort det her mot 3 stykker nå. Alle har klart det, så... Ok. Ja, ja. High five, jenter. Kjempebra. Åh, dere er flinke, altså. Takk. Da er vi på siste gruppe for tiden, og her med meg, hva heter dere? Anastasia, Tiril. Anastasia og Tiril. Og i dag så skal jeg gi dere kategorien. Ok, dere kan prøve å velge barnas rettigheter eller vold og overgrep. Rettigheter, ja. Barnas rettigheter. Det går for barnas rettigheter. Ok, da kjører vi i gang. Da er første spørsmål: hva vil barnekonvensjonen? Er det A, holde barn unna isbiler? Er det B, sikre rettighetene til hvert enkelt barn? Eller C, utdanne barn om FN? Sikkerhetene? Helt sikre? Det er riktig. Ja. Ok, da er det oppgave 2. Hvilke barn prioriterer Redd Barna? Er det A, de som sliter mest? Er det B, de norske barna? Eller C, de som ønsker hjelp? Ok, så hvem tror du det? De som ønsker hjelp? Ja. Det er feil. Det er de som sliter mest som Redd Barna hjelper da, og prøver å på en måte hjelpe for å få det bedre. Men da er det samme som de andre sa. Dere har en riktig, en feil. Så må dere få rytte på den her. Ok, så er det siste spørsmål. Har barn og voksne like rettigheter? Er det A, selvfølgelig? B, nei? Eller C, bare hvis de bor i Norge? Så altså, har barn og voksne like rettigheter? Selvfølgelig, ja. Selvfølgelig? Ja. Det er riktig! Da fikk de her også to riktige, som betyr at jeg må donere penger til Redd Barna igjen. Yay! Bra sett! Tusen takk for å være med. Dere får kose dere videre. Nå går jeg og gråter. Neida, jeg er ikke da. Det er veldig viktig å donere. Takk skal dere ha. Takk skal dere ha. Åh, der var videoen over. Men ikke trykk deg ut helt enda, fordi jeg må si et par ting. Og ja, igjen, lyden er borte. Denne gangen var det ikke dårlig lyd, det var rett og slett bare ikke noe lyd. Jeg vet ikke hvorfor, uansett. Det jeg skal si nå er at jeg oppfordrer alle dere til å donere til Redd Barna for å støtte en god sak. Det kan du gjøre ved å sende kodeord HENNINGFRI til 26606. Og så kan du da donere akkurat den summen du vil. For det har ikke så veldig mye å si hvor mye du gir, men at du gir og viser at du bryr deg. Og husk, hvis du er under 18 år, så må du spørre en forelder om du får lov til det. Spør også om dem også har lyst til å bidra. Kan hende. Husk å følge med på Giving Tuesday. Direktesendingen den 28. november. Det ligger en link til det arrangementet nede i beskrivelsen. Uansett, det som jeg vanligvis pleier å si: tusen takk for at du så på. Husk å gi en tommel opp. Sjekk ut Karolines video. Så ses vi igjen med en helt annen dag. Vi chatsa, folkens. Bye bye.